65. You? 66. I'm old. 63. Okay. 65. Yes. That's the Pirla order. So they put the oldest the first and the second oldest to the second and the... That's... And was it the 63? 65. 65. And 65. So you're on. Start position. Toes touching. It's hold the line. Touching like this, yes, like this. Okay. Yeah, okay. So, procedure at the audiovisual engage all targets from within the visible near the air. That's it. There is any question? Please, you have 5 minutes. Oh, well, 3 minutes. Sorry, 3. Yeah, because it's not the 8 yet. So. You are not so young anymore. Yeah. Me too. Hei, jeg heter Torstein Skjø Pettersen. Jeg kommer fra Nordland, Andøya. Jeg har vel skottet egentlig hele mitt liv. Dynamisk bare til og fra. Kom på landslaget i høst, og ambisjonsnivå for VM det å ikke komme sist, og ha det gøy. Tore Fiborg fra Levanger, mekaniker, kjæreste og kaptein på seniorlaget. Ambisjonsnivået for laget er medalje i senior.
Jeg heter Tolle Jonstad, er 50 år. Har skutt IPSIC i siden 1997. Jobber på Bertel og Sten. Jeg er gift, tre gutter. Jeg er på seniorlandslaget. Vært det i et år. Standby! Finish,